det opplever jeg som forfatter med minoritetsbakgrunn, jeg har skrevet kronikk om det, at det veldig mange anmeldere og kritikere som ikke tar verkene til forfattere med minoritetsbakgrunn seriøst, fordi de mener at temaet overgår, liksom tema som så nytt for dem, eller som så eksotisk, eller ja, hva de skal kalle det, eller så viktig da, gjør at de ikke kan nærme seg de verkene, slik de ellers hadde gjort hvis det var en annen forfatter da. Og det synes jeg å gjøre den enkelte forfatteren en stor bjørnetjeneste, fordi da deler man opp litteraturverdenen i to der, og man opererer med ulike kvalitetskriterier og ulike måter å nærme seg litteratur på det. Jeg heter Sumaya Jirde Ali. Jeg norsk-somalisk forfatter, student og poet. Jeg fast spaltist i Morgenblad og redaksjonsmedlem i et tidsskrift som heter Vox. Jeg aktuell med diktsamlingen Når jeg ser havet slukner lyset, som handler om flyktningjenta Samiras reise over Middelhavet. Og i 2018 så ga jeg ut min andre diktsamling, Melanin hvitere enn blekemiddel. Og i 2017 så debuterte jeg med Kvinner som hater menn. Gummibåten, gråt hull i seg selv. Store kropper krympet. Vi emigrerte med hele sinn. Gummibåten, gråt hull i seg selv. Håp ebbet ut. Drømmer forduftet. Tankene stilte seg som gisler på rekke og rad. I utrygg tilværelse føder bestemor trygge ord. Hun sier, dere regnestykker, politisk avtale oppkalt etter europeisk by, utgiftsposter, fargerike sektordiagram, slanke liv som fyller overvektige rom, og verst av alt, dere vet ikke å frykte mørket. Altså, mesteparten av livet mitt har jeg lest, og det slo meg aldri. Jeg leste masse, jeg leste hele tiden. Jeg ville liksom ikke henge med vennene mine på barneskolen. Jeg ville bare sitte hjemme og lese. Jeg ville ikke spise. Det ble et stort problem faktisk hjemme hos oss, og måten foreldrene mine skulle løse det på, oppsummerte på mange måter personlighetene deres. Fordi pappa var sånn, ja, vi må ta fra henne bibliotekskortet. Jeg pleide jo å låne bøker. Jeg kjøpte min første bok faktisk som 18-åring, og det jo ja, det også det liksom klasseperspektivet og det økonomiske aspektet ved norsk litteraturverden føler jeg også veldig underkommunisert da, hvem har tilgang og nå kan man jo gå inn i en bokhandel og så koster en bok 400 kroner. Det drøyt, det ekskluderende, og særlig, og det provoserende fordi mesteparten av de pengene går jo ikke til de som skriver den litteraturen, ikke sant? Det går til bransjen. Så det mange ting der som man kan kritisere, men så pappas løsning var da å ta fra meg lånekortet, og mammas løsning var å bare gjemme bøkene da, liksom bare, nå må du spise, nå må jeg ta den, og det synes jeg var veldig morsomt, men jeg vokste da opp med å lese masse, så ekstremt mye, jeg ble bare så jeg idealiserte, jeg leste, ja, noen år senere så leste jeg det, jeg tror det var på Tumblr eller noe, en person som skrev den som på en måte ikke lever bare en gang, men den som lever 100 ganger, ikke sant? For du lever deg så inn i det, du går inn i disse verdenene, og du blir en del av dem, og jeg husker jeg hadde min første crush på en sånn romankarakter, det var i en sånn ungdomsserie som heter, hva heter det? Nei, ikke Vampire Diaries, nei, det var jo ikke, det var en serie, men det handler om vampyrer, ja. Ever for alltid, eller noe på, tror jeg den het på norsk. Jeg husker jeg gråt så mye når han døde. Det var så traumatisk. For her hadde jeg virkelig
gjort denne karakteren da, dette mennesket som ikke finnes da, til noen som står meg veldig nær. Og den kraften der skal man ikke, ja, liksom, ja, det skal man ikke undervurdere. Det er så vakkert, det er så fascinerende, det er så, ja, overveldende. Men ja, poenget var bare at jeg leste masse, og levde meg skikkelig inn i det. Jeg ble forelsket i karakterer, hatet karakterer. Men det slo meg aldri at jeg kunne bli en forfatter. Og det kan man jo, ikke sant? Man kan forklare det med miljø, man kan forklare det med oppvekst, og man kan forklare det med, altså, jeg vet ikke, det finnes mange måter å forklare det på, men det er noe som jeg har syntes har vært veldig sårt å se tilbake på. Og jeg husker når jeg selv skulle debutere, det var 2 uker til min første diktsamling skulle lanseres da, så var det en 13 år gammel norsk-kurdisk jente som sa til meg at hun ikke visste at vi også kunne gjøre sånn. Og når hun sa det, så det var først da jeg begynte å tenke over at du sier ikke noe dumt, fordi det tenkte jeg aldri på selv. Jeg på min side hadde da vokst opp med forestilling om at sånne som meg kunne ikke skrive, sånne som meg kunne ikke, ja, komme hit til Litteraturhuset og bli intervjuet om hvordan det er å være forfatter. Liksom. Jeg kunne aldri sett det for meg. Og jeg var jo en videregående elev som hatet diktanalyser. Altså det er så ironisk at jeg lever av å være poet og debutanter, men det er så ironisk for meg, fordi jeg hatet virkelig diktanalyser. Med en sånn passion. Det var helt, ja... Det var særlig altså, politisk poesi som vekket min interesse, ikke sant? Fordi jeg føler politisk poesi har jeg føler politisk poesi er mye mer virkelighetsnært enn det meste annet poesi som jeg leser. Det fanger opp ting som ellers ikke blir fanget opp. Den tidløsheten ved, ikke sant, ulike aspekter ved den mellommenneskelige tilværelsen, også hvor grusom vi kan være. Du må ikke sove av Arnulf Øverland, det var min liksom, å lese det diktet og skulle på en måte analysere det eller lese om det eller noe på skolen var det som vekket min interesse for politisk poesi. Det var bare jeg kjente meg igjen, og å kjenne seg igjen i noe som, og gjenkjennelse er så viktig, ikke sant? Du føler deg sett og hørt, og så på en måte føler jeg at det åpner den der, ja, det mulighetsrommet da, ikke sant? At du kan i mye større grad, du tenker ikke bare dette beveger meg, dette er en film som er morsom eller interessant, men det er et steg, et hakk videre enn det da, at dette er noe jeg kan gjøre, eller... Men det tenkte jeg ikke, og det er også interessant. Jeg fikk den politiske oppvåkningen, jeg ble veldig forelsket i politisk poesi på grunn av det diktet, men likevel så tenkte jeg ikke, jeg kan skrive, liksom. Jeg tror personlig som en poet nå, så tror jeg trengte å lese masse forskjellig før jeg kom til poesi, hvis det gir mening. Du må også finne din lesende stemme. Det er ikke bare din skrivende stemme, men du må på en måte beherske det å være en leser, det å observere, du må lære deg selv bedre å kjenne hva er det du liker, hva er det du blir beveget av. Og det varierer jo, så du må finne hva er det som beveger deg, og det er derfor jeg tror poesi er ikke det første du skal lese. Jeg tror det er derfor folk synes det er vanskelig, fordi de har ikke funnet sin lesende stemme, og så skal de dykke inn i et veldig avansert da. Og det synes jeg er så morsomt, fordi når jeg ble poet selv, så fikk jeg jo høre, ikke sant? Det er så utrolig at du skriver poesi, det er så avansert, og jeg kjente meg aldri igjen i det, men jeg ser det nå. Det er avansert. Det er, og særlig, jeg har sett min liksom, utvikling som poet. Sant? Min første diktsamling, jeg kjente meg veldig igjen i Ruth Lillegraven. Jeg tror
på en eller annen Instagram-post så skrev hun at hennes første samling, eller et eller annet, inneholdt store, lange, stygge dikt. Og da var jeg sånn, herregud, yes, endelig noen som sier det, ikke sant, som får sagt det. For det det jeg føler om min første diktsamling. Jeg flau. Men den var veldig tilgjengelig, ikke sant? Det var store, lange, stygge dikt, og det veldig mange som jeg møter som elsker den. Fordi og det er ofte folk som ikke leser poesi. Den var ganske tilgjengelig, det var ikke noe avansert, det var ikke noe... Jeg tror det eneste virkemidlet jeg brukte var gjentagelse i hele samlingen, eller noe sånt. Og så kommer min andre samling, Melanin, hviteren, blekemiddel, der jeg plutselig så glad i på en måte det å være frekk, det å på en måte liksom, det er jo to karakterer som jeg sa tidligere, burkaskjæringa og et jeg. Og burkaskjæringa et speil da, så hun veldig politisk, så hun kaster tilbake det hun får. Så min andre samling så begynte jeg å bli litt vanskeligere. Det er veldig mye subtilt, det er veldig mange referanser som du må ta hvis du følger med på ting. Og så ble jeg så glad i jeg holdt på, liksom, det som absurd, paradokser, titel, melanin, hviteren, blekemiddel. Burkaskjæringa tar på en burka, lagd av politiske standpunkter, sier at politikk hennes kropp, min kropp politikk, slagmarken som kjenner slagene, pupper henger, lår sprer seg etter kamp. Min kropp huser undertrykkere og de undertrykte. Burkaskjæringa kaster seg rundt lik en flaggstang under storm. Burkaskjæringa ustødig, selv under stødig kurs. Ingen kan vårt språk. Lykken en byrde. Ordet tar oss når vi minst forventer det. Klatre ned fra kroppen. Omfavn en navnløs tilstand. Se forbi smerten. Det ikke meg jeg ser. Burkaskjæringas, lær meg dette liste. Mat meg sivilisasjon. Lær meg å bruke kniv, gaffel og skje. 2, kle av meg Somalia. Kle på meg Norge. 3, lær meg hvordan man dusjer, behandler menn. 4, vis meg hvordan trå forsiktig, lyve hvitt. 5, vis meg hvordan farge meg liten. 6, vis meg hvordan spise druer, sofistikert. 7, bad meg i vestlig kunnskap. La det skylle vekk mitt brune barbari. Og i min seneste samling så har jeg igjen fortsatt med det der sånn paradokser, store kropper, krympet, liksom bare sånn, eller kontraster, og surrealisme, melankoli, altså bare det liksom, du kan ikke skildre havet, størrelser som havet, hjemløshet, språk, altså sånn veldig store paraplyer med enkle grep da. Men jeg har på en måte, altså både som debattant, men også som poet, stusset meg veldig over det kravet om at, eller den der forestillingen om at med en gang du skriver, altså, ja, eller den forestillingen som sier at hvis du skriver om natur, eller indre følelser, eller om midtlivskrise, eller
ja, kjærlighet eller alt whatnot, så skriver du universelt da, ikke sant? Men hvis du skriver om politikk eller feminisme eller antirasisme eller sosioøkonomiske forhold eller krig eller noe annet, så blir da du liksom, nå går man jo rundt med en sånn betegnelse, altså identitetspolitikk, det det du driver med da, og det synes jeg så, og jeg bare synes det så, jeg holdt på å si urettferdig, nei, men jeg synes det så så lite på en måte intellektuelt da, og skal si at den type kunst eller den type litteratur snevert eller begrensende. Det var jo det jeg hørte i min første diktsamling. Så sa jo, den første anmeldelsen jeg fikk, så ble jeg fortalt at diktene mine hadde ikke rom for majoritetsbefolkningen. Og det synes jeg var så interessant, og det var derfor jeg skrev et tilsvar, fordi jeg følte jo at dette var en konklusjon som kom av at anmelderen selv konstruerte et problem, ikke sant? At der han leste flere av jeg-karakterene eller flere av de omtalte i diktene da. Det var en mann særlig som han leste som en minoritetsmann, selv om det ikke stod noe sted at han var en minoritetsmann. Og det kommer jo av at, ikke sant, den der veldig naturlige fella av å lese forfatterstemmen eller å blande forfatter og fortellerstemmen da. Og det hadde han gjort i dette tilfellet. Han hadde sagt at dette må være da en minoritetsmann. Han hadde sammenlignet med Yahya Hassan, som jo det er et veldig stort og fint kompliment. Men likevel, det sto ikke der. Det sa mer om anmelderen enn om meg, og så tok han da det et haks videre ved å si da, konkludere, diktene har ikke rom for majoritetsbefolkningen. Og det synes jeg var ironisk, fordi jeg da, om ikke den første norsk-somaliske poeten da, som da utgir en samling som tar utgangspunkt i erfaringer som tett kan knyttes opp mot meg, men som likevel også kan på en måte, som beskriver da en norsk virkelighet da, som ellers ikke blir beskrevet mellom to permer. Og det å si at denne på en måte, at den ikke har rom for majoritetsbefolkningen, som ellers overbefolker norsk litteraturverden, det synes jeg var veldig morsomt, men også provoserende. Jeg føler meg egentlig veldig låst på mange måter. Jeg ekstremt låst som debattant. Det veldig lite jeg kan si uten å få hets. For jeg blir hetset for det meste. Og så føler jeg også nå, jeg begynner å føle meg låst som poet, og det føler jeg mye mer traumatiserende. Fordi det var poesi, altså når jeg ble sengeliggende på grunn av hets i 2018, så var det poesi jeg kunne skrive. Og det var en av de tingene som fikk meg til å liksom ville gå videre. Og nå føler jeg meg som en sånn, jeg hadde nylig så fikk jeg en sånn idé om å skrive om papirløse, en samling om papirløse. For det jeg veldig nysgjerrig på. Jeg kan så lite om papirløse, og jeg vil lære mer om den tematikken, men jeg vil også skrive om det, liksom, ja, gå inn i det poetisk, eller du utforsker det på en poetisk måte, men når jeg fikk den ideen, jeg begynte bare å tenke og liksom hadde alle disse ideene og alle jeg kan prate med, alt sånt her, og bare liksom, den her stormen inni meg, så var det sånn, plutselig så kom det til halt, var sånn, nei, men skal ikke du prøve å skrive universelt da? Ikke sant? Og det var jo det samme som kom til uttrykk i Melanin, ikke sant? Jeg hadde det jeget, og det kommer ikke fra meg. Jeg kaller jo meg selv norsk-somalier. Jeg norsk. Jeg drømmer på norsk. Og da det så sårt at å få høre og få tilbakemeldinger eller bli redusert til bare en del av min identitet, ikke sant? Jeg elsker å være somalier. Jeg en somalier. Jeg dyrker det somaliske. Men hvorfor ikke min norske virkelighet norsk nok? Hvorfor skal min litteratur på
på en måte få en helt annen bane å spille på. Ikke sant? Hvorfor blir jeg møtt med helt andre forventninger og krav? Jeg blir låst, og jeg vil ikke låses. Og jeg tror vi må snakke mer om den båsinga av litteratur. Fordi den tanken ikke min. Sant? Den som stopper den idémyldringen, den ikke min. Den kommer utenfra. Jeg tror det som jeg synes sårt at det ikke bevisst. Det skjer av seg selv, fordi du blir presset. Ikke sant? Og det hadde jeg ønsket at vi pratet mer om. Liksom, ja. Og jeg hadde ønsket at den lesende offentligheten og at kritikere tok mer ansvar og igjen, det her kan jo tolkes som at man skal gi forfattere med minoritetsbakgrunn, altså man skal forskjellsbehandle, eller at man skal gi en sånn særbehandling. Det ikke det jeg etterlyser. Det eksisterer allerede en forskjellsbehandling. Jeg etterlyser at vi prater mer om den, og så kommer vi med og at vi blir bevisst på den. Fordi det er jo først da vi kan gjøre noe med det. Tørke, palmetrær, insekter, madrasser, et lem, en kvinne, blødende i sitt indre. Veggene smelter, gatene fulle av søppel, veiene oransje, humpete, som å kjøre på kamelens pukler. Det fantes ingen kanter. Vi var runde, alle sammen.